Jeg tror uansett hvordan vi vender og vrir på det, så tror jeg den viktigste saken for PBL gjennom hele historien og frem til i dag, og som kommer til å bli det overskuelige fremtid, det å sikre at alle medlemsbarnene våre har gode rammevilkår til å utvikle kvaliteten til det beste for barna i barnehagene sine. Det vil alltid være først. Du, jeg synes landsmøtet det viktigste samlingspunktet for oss eiere i Barnehage Norge. Vi eier faktisk 50% av hele barnehagesektoren, og det på landsmøtet vi staker ut kursen for de neste 2 årene for hele sektoren. For meg så er det kjempeviktig. Oppfordrer jeg alle til å komme på landsmøtet. Det veldig viktig for demokratiorganisasjonen vår at flest mulig kommer, og at vi enige om de sakene som skal gjelde for de neste 2 årene.